I dag skal vi øve på komma. Komma bruker vi når vi skal ha pause i en setning. Eller hvis vi skal liste opp mange ting. Vi forstår det bedre når vi ser eksemplene. Vi klikker der vi skal skrive. Og på norsk begynner setninger med stor bokstav, så jeg skal lage stor J. Jeg holder inne shift-knappen og trykker på J. Og så fortsetter jeg med EG mellomrom, SPISER mellomrom, KJØTT, komma. Komma ligger nederst på høyre side. Og jeg kan bare trykke komma. Mellomrom, POTETER mellomrom, og G mellomrom. GRØNNSAKER. Punktum. Punktum ligger ved siden av komma. Jeg spiser kjøtt, poteter og grønnsaker. Så dette er en liste over hva jeg spiser. Jeg klikker der jeg skal skrive, og begynner med stor bokstav. Shift og J, EG, mellomrom, SKAL, mellomrom, G-O, mellomrom, T-U-R, mellomrom, M-E-D, mellomrom, stor L for det er et navn, Lise, shift og L for stor L, I-S-E, mellomrom, stor A for Anders er et navn, vi skulle ha et komma her. Så etter Lise, rett etter ordet, skal vi ha komma, og så mellomrom. Så skal vi ha stor A. A-N-D-E-R-S. Mellomrom. Og G. Mellomrom. O-M-A-R. Og stor O på Omar. Punktum. Jeg skal gå tur med Lise, Anders og Omar. Så klikker vi der vi skal skrive. Nå skal vi skrive en setning. Amina var sulten, men Fatima var mett. Her er det en pause, og derfor har vi komma. Jeg begynner med stor A, for Amina er et navn, og det er også i begynnelsen av setningen. Så jeg holder inne shift, og skriver A-M-I-N-A. Mellomrom, V-A-R, mellomrom, S-U-L-T-E-N, komma, komma ligger her nede på høyre side, ved siden av punktum, mellomrom, M-E-N, mellomrom, Fatima, stor F, F-A-T-I-M-A, mellomrom, V-A-R, mellomrom, M-E-T-T, punktum. Vi ser at både punktum og komma er alltid rett etter ordet som kommer før. Jeg klikker på der jeg skal skrive. Nå har jeg skrevet Amina var sulten, men Fatima var mett. Så skal jeg skrive vi var på ferie i Norge, Sverige og Danmark. Dette er også en liste. Så jeg begynner med stor V, I, V-A-R, på ferie i Norge, komma, mellomrom, S-V-E-R-I-G-E, mellomrom, O-G, mellomrom, stor D på Danmark, for det er et land, D-A-N-M-A-R-K. Punktum. I dag har vi øvd på komma. Komma finner du nederst her på høyre side, ved siden av punktum. Og når du trykker på komma, så kommer komma på skjermen. Trenger ikke gjøre noe mer.